teardrop fell on the apple tree, another on the roof. I half a dozen kissed their eaves and made the gables laugh. Det er veldig rart. Jeg var sånn gleden opp til å lære mye og sånn. For jeg kunne ikke noe om det. Og nå er jeg her, og så kan jeg liksom alt dette, og så synes jeg fortsatt det er like fascinerende.